Hver uke forteller vi historien om forfedrene til en av deltakerne, og i dag er det Kjetil sin historie vi får høre. Guttelagets første mester. En vårdag i 1992 kommer Kjetil Aanonsen Nygaard til verden i Arendal. Det er året Vegard Ulvang blir OL-konge med 3 gull i Albertville. Los Angeles står på hodet etter frifinnelsen av 4 politimenn. 92 er året TV 2 kommer på luften for første gang. 225 år tidligere blir Adam Brun Olsen Skiftenes født på en gård rett nord for Grimstad. Det er 1789, året da Bastiljen i Paris blir stormet. Den franske revolusjonen er i gang, men ingen vet enda hva den vil få å si for resten av Europa. Adam er av bondeslekt, men han blir født inn i en tid der folketallet øker, og det er kamp om jorda. Kanskje forstår han at han må kunne noe mer for å sikre framtida for seg og sine. 25 år gammel og nygift velger Adam å starte det som skal vise seg å bli en lang tradisjon i familien. Han blir båtbygger. På denne tiden er skipsbygging i ferd med å bli storindustri på Sørlandet. I gode tider kan Adam leve av jordbruket. I dårlige tider tjener han penger på å bygge båt. På gården vokser det mye eik, noe Adam vet å utnytte. Han må ha vært en dyktig håndverker, for han stiger raskt i gradene og blir mester i skipsbyggerfaget. Det går bra for familien på Skiftenes. I 1825 har Norge akkurat passert 1 million innbyggere. Bærulf blir født. Han blir båtbygger og gårdbruker som sin far. Han gifter seg med 15 år yngre Anne, og de får 10 barn. Mye tyder på at hardt arbeid har lønt seg, for i året 1875 har bruket deres blitt så stort at de setter 5 tonn poteter. I neste generasjon fører Terje familietradisjonen videre. Det har vært gode tider for skipsbyggerne, men på 1900-tallet er seilskutetiden over. Og i 1927 dør Terjes kone Gunnhild. Hun ble bare 42. Terje er enkemann, minstejenta 1,5 år, og det fortelles at eldstedatteren Anne står konfirmant mens hennes mor lå lik hjemme. Nummer 2 i søskenflokken, Agnes, gifter seg med Salve. De får datteren Hilda, som treffer sin Jon. Datteren Elian gifter seg med Geir og blir foreldrene til Kjetil. Og hvem vet? Kanskje hadde ikke Kjetil vært her i dag hvis det ikke hadde vært for Adams kløkt og talent den gangen for 200 år siden.